Det Rune Fardal, står her med Tonje Omdal. Og for et par dager siden så hadde vi en sending fra Casa Morvik, som ligger litt nord for Bergen. Fordi vi hadde fått informasjon om at Jennifer, som da ble funnet død på institusjonen, hun befant seg der. Nå har vi fått korrigert den informasjonen litt. Det her på Casa Sandsli, at hun ikke kom til liv igjen etter at hun hadde i sterk rusa tilstand og en mulig overdose, ikke våknet på søndag morgen. Vet ikke, kanskje du kunne oppdatere oss litt på de opplysningene du har? Ja, jeg har vært i kontakt med faren, som har kjempet for datteren sin kjempelenge. Og han er jo i sorg nå, selvfølgelig. Så han prøver å finne ut hva som er galt med datteren. Og han har han anmeldte barnevernet til politiet allerede i 2021. Så han har også hatt utallige bekymringsmeldinger til statsforvalteren på barnevernet i Hardanger. Hvor barnevernsleder Elin Rullestad Fossåen sitter og styrer. De holder jo til i Odda. Der har jeg vært et par ganger og fått innlagt noen saker etter hvert i tur. Og jeg nevnte jo her for kort tid siden at jeg hadde fått innlagt en sak fra Odda som det kom en bekymring fra Dali Sundfjord, og det var samme barnevernet. Vi kan jo også nevne at jenta har jo blitt introdusert for rus her på institusjonen. Og det er jo litt interessant da, for hvis du går inn på Hardanger barnevern, så første du leser, barnevernstjenester skal bidra til barn og unge får trygge oppvekstvilkår ved å sikre at barn og unge som lever under forhold som kan skade deres helse og utvikling, får nødvendig hjelp og omsorg til rett tid. Og så er det altså på institusjonen her, hvor de utsettes for det som barnevernet prøver da å hjelpe dem med. Så barnevernet i Odda har plassert henne her, introdusert henne for narko, og høyst sannsynlig en overdose gjorde at hun ikke våkna opp igjen. Mm. Og faren har jo også vært i kontakt med barnevernslederen de siste 4 årene, men det har ikke blitt gjort noen ting for å hjelpe datteren. Nei. Jeg kan kort nevne at jeg var faktisk kontaktet av faren var vel i 2021, men de håpet den gangen på at det skulle gå bra. Det gjorde det altså ikke. Og nå er spørsmålet, hvem er det som har ansvaret for dette her? For det er klart noen har ansvaret. For de av dere som ser fargen på huset bak her, så er jo den identisk med huset som Alex bodde i, som ikke ligger så veldig langt unna her. Der hun døde, eller da hun drømte og tente på seg selv, døde. Og det er jo Stendi da, som står bak disse her. Ser ut som et helt vanlig bolighus. God parkeringsplass, det er det som skiller seg ut fra de andre husene. Så er vi midt i et boligfelt her oppe på Sandsli, rett sør for Bergen sentrum. Noe annet vi har å tillegge så langt? Ja, altså, hun var jo nettopp fylt 18, så hun hadde jo ikke kommet så veldig langt i livet, liksom. Og det, hun hadde jo hatt hele livet foran seg med utdanning og alt, og nå er jo... Nå kommer ikke lenger enn... Nei, det, liksom. Altså, det var et liv som sluttet alt for tidlig. Ja. Takket være den etaten som skal sørge for at barn har det bra. Så det blir nok å øke trykket fremover. Vi har jo nevnt saken i Løten, hvor et barn nå har prøvd å ta selvmord 4 ganger. Og hvor de egentlig, akkurat som barnevern i Hardanger og Stendi her, ikke løfter en finger. Det er en oppbevaringssentral. Jeg kan si det er en tappekran for penger. Barn er råstoff i denne industrien. Og når noen dør, så er det ingen som har ansvar i det hele tatt. Da har vi egentlig fått med det vi hadde nå, så da vet dere at her på Casa Sandsli endte Jennifers siste dager.
i et miljø som barnevernet selv påstår skal være det som tar seg av barn. Mm. Det er jo en gedigen løgn, hele greia. Ja, ja. Jo da. Ok, folkens. Vi holder trykket oppe, og dere følger med og spre og del denne her alle tenkelige steder dere kommer til. Ha en fin dag. Send deg litt kondolanse til familien også. Ja. Gi litt omtanke til de. De sliter. Unødvendig. Mm. Ha det bra.